Og så kom du med bil ved siden her igjen da! Har vi vært her før? Ja, på Highlands, ja. Ja, stemmer. That's a Sanford family base of operations. Boy, oh boy, are they gonna be pissed when they... There's one real easy way to piss off a Sanford. Destroy their liquor. Just put those charges on the distillery and... Den begynner å bli veldig liten nå, Tom. Ja, åh! Åh! Ja, først snart. Ja, det er bra, for jeg føles ut som at den irske aksangen hans var temmelig dårlig. Og det er bare skjøyte. Ja, vi kommer over her. Hørte som en fankings pirat eller noe sånt nå. Damn it, blood shite. Come over here. I'm gonna kill ya. Let me to you. Kjøp til skinnet. Åh, jævlig, jeg fikk en annen sånn ganske grei revolver da. Så er det fankings hånd her da. That arm's looking good. He must have worked out. What the fuck? Ja, du fant det. Du fant en bra revolver. Åh faen, vi må... Ja, let's go. Nei, jeg solgte den da. Den var 192 damage liksom. Det er ikke så gærent det heller. Men den andre er fortsatt bedre. Åh, det var faen meg bra. Jeg kom meg ut. Go, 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 go! Jeg bytter rommet satt for fast det nå. Er det til høyre her, eller? Ja. Jeg håper det. Du bare, ja. Faen. Faen, hvor mange punkter vi må være på. Jeg bare følger veien her, jeg. Oh shit, ja, ja, ja. Følg veien. Og så tar du til høyre her nå. Hæ, opp der? Ja. Oi, vent litt, what the fuck? Oi, nei, det går kanskje ikke bare... Du... Bare... Ta følg veien bare, og så tar du til høyre her nå. Nei, brua er jo... Brua er oppe, ja! What the fuck er det som skjer? Nei, det skal oppe fyrtårnet der! Herregud, ett minutt bare! Wow, sorry, det var mye skyld, ass. Oi! Nei, det er feil her! Hvor faen er det vi skal den da? Du skal hamne til venstre! Også til høyre her! Opp der nå! Hva faen? Herregud, vi har ikke tid til det nå! Ja, hvor faen er det her nede? Herregud! Den var jo langt nedi her også. Ja, vi rekker jo ikke der i det. Nei, vi gjør jo ikke det. Det er en postboks her. Jeg har lurt litt så lenge da. Og vi fikk 10 post! Kom ned! Men nå er det til her! Ja, det er det! Nei, det går bra. Jeg visste faen ikke hvor vi skulle kjøre en gang, jeg. Nå vet vi litt mer da, i hvert fall. Ja, vi gjør det. Hvis vi får kjappe på oss, så kanskje vi rekker det! Gå! Gå! Oi, hva faen er det der? Det er flyttet! What the fuck er det? What the fuck? Så jævlig langt det flyttet! Jeg gjorde det! Ok, da vet jeg i hvert fall hvor den første er, da. Åh, faen! Hva var det? Åh, jævlig langt den flei! Hvis du løper bort og aktiverer det, så skal jeg stå klar. Er det bedre å ha to bil? Kan vi ta én bil hver, liksom, fortover som kjører rundt og gjør det? Eller hva faen, hvordan funker det?
Jo, det kan funke det, da, hvis jeg tar den som er der fra før. Ja. Hva faen gjorde jeg nå? Der, ja. Okay. Sånn. Jeg skal ta hjørnen klar for deg, jeg. Ok, jeg går bort og aktiverer missionen. Jeg tror jeg gjorde missionen her selv en gang på single player. Jeg synes det var litt vanskelig. Jeg har just ordet some serious merchandise from an arms dealer. Ok, den første mailboxen er der oppe, da. Ok, let's go. Nei, men det er en her som vi må ta. Jeg tar den, ja. Faen, det er jeg. Ok, jeg kjører mot det der. Jeg kjører til høyre, mot det fyrtårnet der så lenge. Ja. Går det å gjøre det på den måten her, da? Arms looking good. He must have worked out. Ja. Åh, faen! Seriøs? Skal du cashe begge de to kantene? Åh, faen. Jeg gir faen i dere, ass! Det er sånn til meg. That arm must have belonged to a scene. You nearly got them all. Just keep hustling. Begynner du det da? Se, fordi dette meg, det var helt hans. Ok. Jeg måtte snu og se, hva jeg... Hvordan faen? Åh, faen, jeg fikk feil. Ja, ta den da! Ah, faen. Hva faen skjer det? Først så begynte den jo... Hva faen skjer det? Den begynner jo å ta andre oppdrag og sånn, jo! What the fuck? Hold kjeft, gamle tid! Nei! Hva er det da? Ja, det er det der! Hva er det da? Hvorfor kan jeg ikke... Hæ? Fuck, jeg må hoppe ned her, jeg! Faen! Begynte å gå på et annet oppdrag, liksom. What the fuck? Faen, er det jeg kommer? Jeg må kanskje gitt deg. Nei! Åh, okay, nice. Vi må få rekke det også, ja! Åh, herregud! Åh, nei, så falt jeg ned, da! Bare litt, bare dra! Åh, faen, jeg det, bare det, ja! Gi faen, da! Åh, bro, de kastet deg i stedet, ja. Åh, faen. Faen, forlot du også bilen? Ja, jeg gjorde det, vet du. Nei, faen! Er det langt? Åh, er det ikke en bil-greie i nærheten her, da? Åh, herregud, vi er med tilbake igjen! Åh, nei! Vi har ingen av oss har jo bilene! Det er en bil-greie med den opp og klippet igjen. Åh, vent da, det er en bil-greie her borte. Åh, faen, jeg kan hende jeg rekker det, men nå, jeg må kjappe meg. Nei, jeg kommer ikke opp her engang, jeg. Faen! Fader, altså! Vet du hva faen er den da? Åh, det er helt der borte! Ok, jeg begynner å kjøre. Det gjør det. Hva faen, det kommer sånn roboter etter deg, eller? Nei, ikke fall ned da! Nei! Åh, fitte! Ja, ja, det går bra. Teleporterte jeg til feil bil da! Ja, det går bra. Jeg tror jeg rekker det. Helsik, ass. Hvor faen er det jeg skal levere den, da? Midt i byen! Der, ja. Ok. Vær så god. Jeg ignorerer det som en dører! Yay! Åh, faen.
Du bare, ja, det er de leverte, ja. Nei, vi må tilbake, ja. Ja, enten har et skjold på 404, eller en relic på max health pluss 24,4. Det er vel bedre enn den jeg har, er det ikke det, tro? Å jo, hva faen, 28,4? 30% nesten! Og det skjoldet der er bedre enn det jeg har. Ja, den er bedre enn den. Da tar vi den. Men... nei, jeg tar den relic, ass. Og så selger du det ikke. Wow, det var... 53. Accuracy. The Hyperion Grinder Lottery is almost upon us. Mandatory tickets will be sent to each household next month. Ja, jeg tror jeg tar og selger den, ja. Hvor faen er vi nå? The Highlands? Hey man, I've been wrong. Why don't you go check out the town of Overlook? See if you can help the people there or whatever. Them folks been cooped up in their houses ever since they got the shivers. Hello! Given the skill with which you dispatched those... robots, we of the town of Overlook thought you might give us a hand, so to speak. Ah. So, first item on the agenda, we're all dying of a brain disease. Suger up. Could get us 3 shipments of medication we would live, which would allow me to keep paying you. Our medicine machine is in battery. Please climb the clock tower ladder and remove the clock's battery. You'll be rewarded with a one-way trip to the grinder. Ja, ja. Stakkars, du har sleit med å prate og greier, da. Jeg fant iridium i denne safen. Oh, nice. 30 iridium, jeg må bruke mer av de der, jeg tror jeg. Jeg bruker så lite av det. Okay. Stammegreiene minner meg faktisk om hun ene presten som var på Eidskogen der. Hun stamma noe jævlig, liksom. Ja. Da synes jeg det er jævlig tøft av henne her å bli prest og sånne ting, liksom, for du må jo stå foran så mange og snakke. Ja, ikke sant? Det er veldig tøft, da. Ja, hvordan... Vi ser, hvilket oppdrag skal vi ta nå, tro? Er det vi er på? Jo. Ja. Ja, det er det overlukt. Ja, for faen, batteri. For det er 3 sånne oppdrag vi kan ta i det området her. Goddammit, some jackhole broke the clock tower! How the hell am I supposed to know what time it is now? Jeg må ta batteriet ditt! Plug it into our medicine machine and buy some skull shiver medication. Please, thank you, but we need 2 more medicine shipments. The next is carried by a traveling Hyperion requisition officer wandering the Highlands. Get the medicine from him. Without his guards, I'm sure the salesman will give you a good price for his medicine. Jeg sprakker til det opp på bilen. Suggest killing him. Ja, det. Ja. If possible. Digger lyden på de bilene da, bare... Så krasjer du inn i, ja. Det er koselig. Det er koselig det her, ja. Åh! Det var faen meg nærme. Shit, hva skumpa jeg til deg nå? Han bare ble så egn da. Shit, det blir en tårta! Der, ja! Great! You're very efficient. I respect that. The last medicine shipment was being delivered by Bo. Find it, please. Begge to bare... Ha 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 ha.
Nå er vi på sånn Fast and Furious-film. Ja. Åh, jævlig! Jeg håpet på at det var her nede. Ja, jeg tror det. Det er jo det, vet du. Nei, bilen! Nei, så fucka du bilen da! Den er langt borti der! Hva faen? Åh, jævlig mørkt det ble nå! What the fuck? Ja, det sa du sta. Tror du jeg kan... Bibi flyter der borte! Jeg kan gå på vannet! Åh, jeg ser den!